Si hallo. Hallo. Vi skal til byen i dag. Jeg burde egentlig ha på en brille over. Ja. Det funker bra, gjorde det ikke det? Nei. Nei. Det er helt fantastisk fine veier. Du filmer. Nei. Rett i munnen. Vent hvis hun tar tak, det gjør ondt. Nei. Jeg har bestilt fra Gina Tricot. Magnus ser på en ku som blir født. De ble tok tak i noe og dregde det. Nå prøvde de å ta det ut av denne posen. Så et kua der. Her er stjerna. Ja. Her er stjerna. Her er stjerna. Vi sitter barnet mitt. Og vi starter Windows XP. Ta-da. Er han sur? Nå skal jeg fikse fokus. Se. Nå har jeg fokus. Hva? Hva? Slutt nå. Ja, så fint. Åh, så fint. Slutt nå, faktisk. Så plagsomt. Jeg har spist alt for mye godt her. Så det eneste er å si som er fornuftig akkurat nå er god natt.